Hei, Vri. Hei. Hvordan går det med eventyret? Og jeg har fått masse å tenke på, i hvert fall. Jeg synes det er litt vanskelig å vite hva jeg skal gjøre videre. Prøv å fortelle historien for barna, for de er dine beste lærere. Hvis de følger spent med, har du fått til noe. Og hvis ikke, så kan du gjøre noen av øvelsene en gang til, eller leke videre med historien. Eller du kan invitere oss til å komme og holde fortellekurs i barnehagen. Ja, så nå burde jeg bare eksperimentere og prøve meg. Fortell! Ok. Det var en gang tre små bukker som skulle til setra for å spise en god fett. Og da den store bukken kom opp fra elva og de andre så at han hadde vunnet over trollet, da lyste ansiktene deres opp, og endelig løp de opp mot fjellet og gresset som glittret i sola. Og de kunne endelig smake på det deilige grønne gresset de hadde drømt om, det som smakte som kløver og spinat og alle de gode tingene de liker best. Og setejenta var der og smilte det hyggeligste smilet.